med eksamen. Det var fra eksamen. Hva det var, 18. september? Nei, 18. desember. Og vi var ferdig med oppgave A, B, C og D og E. Og skal begynne på F. Men før det, er det noen som ønsker en karakter bedre på eksamen? Det var et ja. Da har jeg følgende tips. Hvis dere legger oppgavearket deres like attmed, kanskje ikke oppå da, men side like attmed det arket dere skriver på. Altså dere har altså oppgavearket sånn. Legg oppgavearket der, og så arket du skriver på, det legger du like attmed. For det aller meste, jeg vil nesten si alt, nesten i hvert fall, som dere trenger for å løse oppgaver, står på oppgavearket. Så hvis dere bare bruker stirremetoden i 10, 15, kanskje 20 sekunder på å stirre på ligningene på oppgavearket i senk, så ser dere at, oi, det er jo det vi skal gjøre når vi skal gjøre det her selv på vårt eget ark. For alt det du trenger for å løse oppgavene på ditt eget ark, det står enten oppgitt i oppgaver, eller i de oppgavene vi gjort tidligere, altså ovenfor. La meg ta et eksempel. I oppgave E, så fant vi at R var lik 750. Hvis dere har gjort det riktig, så fant dere at bruttonasjonalprodukt, revenue, var 750 under de betingelsene vi så på. Så i oppgave F så var oppgaven følgende. Ved likevekt. Altså at R-en var 750, bruttonasjonalprodukt var 750 ved likevekt. Det var det vi fant i E. Og det var noen mellomregninger her, men her skriver vi ned bare svaret. Så kommer vi på neste oppgave, som er F. Hva er rentenivået lille R når det er likevekt? Da sier jeg til dere at hvis dere vil ha en karakter bedre på eksamen, og gå fra det dere opprinnelig skulle til en karakter over, så ha oppgavearket 10 cm fra det arket dere skriver på. Slik at dere kan stirre dette her i senk. For det vi trenger å stirre på nå, det er at okay, da blar vi derifra, altså herifra og oppover, for alt det vi trenger står her, og oppover. Alt. Eller i formelsamlingen. Og vi skal gå bare 10 cm, så ser vi her er jo en ligning. Her er jo lille R oppgitt som funksjon av store R. Jo, men store R har vi jo nettopp funnet ved likevekt. Og vi skal finne R ved likevekt. Så det var ikke mange centimeterne
vi trenger å gå for å finne svaret på oppgaven vårt. Det ligger nesten I fanget på oss. Men problemet hvis en del av dere bare har arket deres der, og så ligger oppgaven her borte, da har dere bokstavlig start distansert dere fra løsningen. Så det dere må gjøre, dere må ha begge arka, sånn som det her, så må ha der, liksom, der du skriver ditt eget ark, og så oppgaven her nå, like at med. For da kommer du til å bare stirre på de tidligere oppgavene, de tidligere svarene deres, som oppe her, og det som blir oppgitt I oppgaven. Og da har dere alt dere trenger. Så jeg vil nesten si her, maks 10 centimeter fra hverandre. Så 10 centimeter fra hverandre, det løsningen på å få en karakter bedre. For jeg kommer rundt med dere og prøver å hjelpe dere, og da sier dere at vi litt usikre på oppgaven her, og det jo litt vanskelig oppgave, og det jo eksamensoppgave, så det ikke så rart. Men det sier det at mange av dere liksom har ikke oppgaver foran dere, så har den I hvert fall på PC, eller helst, aller helst printen ut. Så det et godt tips til når øvingene begynner nå, når hovedkurset begynner. For da blir jo oppgaven bare gitt på PDF, på Himoldex og så videre. Så last det ned og print det ut, så vi har liksom foran oss. Det et godt tips. Det mulig å skrive ut på skolen for dere som ikke har printer? Ja, det tror jeg. Fordi at dere får en bruker neste uke, for da skal dere registreres, og så det foto, og så får dere e-mail, og når dere får e-mail så får dere en bruker da. Og da kan dere printe ut, tror jeg, så mange I semesteret, på ymse printere rundt omkring, blant annet på biblioteket. I forrige time, det var det timen før der, så sa jeg at en generell mattemetode faktisk innsettingsmetoden. Den bruker vi, om ikke hele tiden, så I hvert fall ekstremt ofte, nesten hele tiden. Innsettingsmetode, vi har en ligning her og en ligning her, og så setter vi den ene inn I den andre. Det gjorde vi med generalbudsjettligninga. Vi hadde generalbudsjettligninga der, og så hadde vi et uttrykk for C, og et uttrykk for X, eksport, og så satte vi det inni og regnet på, fikk svaret. Ren innsetting. Denne oppgaven her, ren innsetting. Vi har oppgitt denne ligningen, det sammenhengen mellom renta lille r og revenue, altså bruttonasjonalprodukt store r. Så da vi to liksom ukjente på en måte. Men den kjenner vi jo ved likevekt, 750. Og man da bare sette inn da.
Ferdig. Oppgave F, ferdig. En mellomregning. Gjort på ja, ett minutt, to minutt. Men det et par menner. Vi må sette inn en riktig ligning, og vi må forstå hva vi gjør. Fordi at det som hovedpoenget her, at det vi fant ut i oppgave, at R er lik 750 ved likevekt. Og hvis vi skal finne R lik R'en ved likevekt, det eneste mulige R'en vi kan sette inn der, store R'en, det den store R som likevekt. Siden det likevekt de spør om for pittelille R. Men som sagt, den har vi jo, så det en rendyrka innsettingsoppgave. Inn dit, ferdig. Et par kommentarer. Det så mye kritt her foran tavla at det blir helt sånn snufsete. Her ser vi, jeg har lille r her lik, og så da mellom regningene så setter jeg da likheten rett under. Jeg kan skrive r er lik, r er lik, r er lik, men det ikke vits. Det vi har når vi har mellom regningene, så setter vi bare likhet rett under, og så trenger vi ikke r er lik der nå. Da sparer vi litt skriving, og vi ser at vi har det rett under hverandre, for da ser vi at det enkelt å se at den der. Og da ser jeg jo at jeg har gjort en feil her. Ser du? Hvor kommer den ekstra nullen fra? Jo, den skriver feil. Og det enkelt å se når det står rett under hverandre. Så der spotta jeg min egen feil, fordi at jeg skrev ryddig og rett under hverandre. Og kalkisen her, den siste overgangen her, det kalkisarbeid. Det ikke noe jeg tar i hodet, så det kalkis. Og sånne ting må dere kunne på kalkisen. Det det jeg forventer både på øvingene og på eksamen. Så den oppgaven her, den synes jeg illustrerer den generelle metoden vår, som gjør at vi kan faktisk få en karakter bedre. Det ha arka bare like at med hverandre. Fordi at alt du trenger står fra den oppgaven her og oppover. Eller er oppgitt helt i begynnelsen i oppgaveteksten i oppgaven. Og siden det du trenger står i oppgaveteksten i oppgaven, så må du ha oppgavearket like at med arket som du skriver på. Det står bokstavlig talt rett foran nesa deres. Svaret på oppgaven. Og alt du trenger. Og hvis det langt borte, så blir det vanskelig. Så ser vi her. Sett aldri inn tall med en gang. Jeg vil at du skal ha en pittelite mellomregning der vi ikke setter inn for R først. Jeg kunne gått rett på sak og tatt 750. Og hvis du gjør alt rett og sånne ting, og jeg har forstått hvordan du tenkt, så ok, da får du bra med poeng, og kanskje full potte. Men det så lett å gjøre feil. Så skriv bokstavene først. Her det noen koeffisientene ned og tall, så da kan vi kjøre noe med. Man skriver inn koeffisientene først, og deretter tall, og til slutt kalkis. Spørsmål. Der har vi en ligning for R. Og litt ovenfor her. Hvorfor vi greier å få det på en og samme linje da? Nei, skal kanskje det blir blå opp med å gjøre. Nei. Sånn må jeg gjøre det. Nei, han vil ikke det jeg prøver på. Der har vi en annen linje. Der har vi også en sammenheng. Kom, la meg bare skrive det her under da. For nå er oppgaven ferdig. Nå trenger vi ikke skrive noe mer på den oppgaven.
Så det her bare en digresjon og en ekstra ting for vi skal forstå hva som foregår. I tillegg til det her, R lik den saken her, minus 0,25, så har vi også en annen ligning for R, som sto enda lenger opp. Så var denne, så var R er lik minus 0,0, og så 3 nuller av 6,25, gange R pluss 0,5. Og hvordan av disse her skal vi bruke når vi skal regne ut lille R? Hvorfor brukte jeg akkurat denne, og ikke denne? For det var bare den til venstre, altså den her, som jeg har verdien til R på. Ok, jo, men jeg har jo verdien til store R her, det jo fortsatt 750. Kan ikke ta til 750 bare her da? Hvorfor velger jeg den ene og ikke den andre? Det er riktig at det et produkt av et tidligere regnet på, den her har regnet på og vist at den gjelder, det riktig. Men den her var jo til og med oppgitt, så den jo i hvert fall riktig. Den regner vi på, så den riktig. For dette jo som viser et oppgave. Den har vi regnet på, det helt rett. Det har du rett i. Den der var oppgitt i oppgaveteksten. Og både denne gir sammenhengen mellom lille R og store R, og denne gir sammenhengen mellom lille R og store R. Så hvilken skal jeg bruke? Skal jeg sette inn 750 her? Eller skal jeg sette inn 750 her? Som vi valgte. Hvorfor valgte jeg denne? Ja, den var etter det regnestykket som vi regnet på tidligere, ja. Det riktig. Men vi kan jo fortsatt bruke den her, for det jo fortsatt sammenheng mellom R og lille R det der. Ja, du gir rødt. Du kan ikke si hvilken du bruker. Og hvorfor ikke da? Fordi det Ja, for akkurat ved likevekt som vi regnet på i oppgave tidligere. Skal vi se om vi finner her. Hvis vi ser her nå, likevekt på, det var den oppgave vi regnet ut her nå, så hadde vi en fotnote, og fotnote er den lille eneren der, og de er ekstremt viktige, for de står helt nederst her. Og da går vi helt nederst på arket, og så ser vi fotnote nummer 1. Der står det. Det vil si, finn, det vi skulle gjøre i oppgave foran da. Finn store R ved å sette inn ligning 21 og 24 lik hverandre. Det var det tipset vi fikk for å komme frem til 750. At det vi da skulle gjøre, her nå, så skulle vi finne den ene, som ene var IA som du vil, og skal vi sette den andre lik LM. Og da ser vi at det var 21. Det her var ligning, ene var ligning 21. 21. Den skulle settes lik ligning nummer 24. For det er likevekt, det er noe akkurat de to skjer hverandre. Noe vi gjorde på, nå går vi tilbake til kompendiet, dette her ikke en del av oppgaven, det var en digresjon. Det da, et land i likevekt når etterspørsel og tilbud i likevekt. Og det skjer når den blå linja, IS, lik den røde linja, LM. Så de akkurat i det punktet der, så de lik. Og her, det var 750 i vårt tilfelle, ikke 1002 sånn som det var her. Men da regnet vi på det at den var lik 750. Det betyr at de er lik akkurat i det punktet. 750. Og siden de her akkurat er lik i det punktet 750, så det er ett fett om vi bruker denne eller denne. Fordi at de er lik akkurat i det punktet 750. La oss teste. Just for fun. Setter vi inn igjen her da. Minus 0,123625 gange 750 pluss 0,5. Og dette her er kalkisarbeid, og jeg vil at dere skal regne det ut sammen med meg. Alle tall på kalkis.
Den som ikke har kalkis kan gå inn på Google og regne det der sammen med meg. Men det blir da minus 0,123625 ganger 750 pluss 0,5. 0,5. Da får jeg dette tallet som er lik 0,03125. Stemmer disse to? De like? Ja, de like. Med andre ord, siden dette likevekt, disse to karene her null, for det var det vi satt lik null i oppgaven foran, så det ett fett om vi bruker denne ligningen, eller denne ligningen, til å regne ut lille r realrenta for likevektspunktet 750. Men de kun lik for 750 og ingenting annet. Det bare fordi at det her likevekt og 750, at vi kan at de akkurat lik, for det akkurat der grafene krysser hverandre. Der de 750. Greit. Da går vi på oppgave G. Spørsmål til oppgave F før vi går videre. Ja. Ja, bra kommentar. Bra kommentar. Men hva det her for noe da? Det var veldig lite rente dette her da. 0,0 etter andre. Ikke fryktelig lite. Hva renta da hvis vi fortsetter på? Renten her ved likevekt vekt sånn hva renta i prosent da? 3,13 omtrent, ja, hvor får du det fra? Fordi at du tar 0,0 det tar det tallet der og ganger med 100 ganger med 100%, ja og, ja det blir feil å komme med 100% ja, det sant, det fordi vi smør på flask det ganger med 100, ja. Men det betyr jo at ganger med 100, det jo 10 andre, altså 2 nuller da. Og hvor mange plasser skal komme til høyre da? 2, ja. Altså 1 og 2, da blir det mellom der, 3 og 1. Så renten lik 3,125%. Og da må vi skrive prosent, fordi vi kan skrive sånn at R lik 0,03125 lik 3,125%. Sånn. Da det riktig. Bra. Ja. 3,13, nei, det greit det, men siden det der eksakt da, og så står det ingenting at vi skal ha bare to decimaler som nøyaktighet, så nei, jeg trekker ikke så mye på det. Men siden dette her eksakt da, så jeg trekker ikke så mye på det, nei. Ja, altså hvis en bank oppgir at renta det her, så har jeg heller vel ganger med 104 forhold til prosent, det har jeg et forhold til. Og hvis banken sier at jeg hadde 0,03125, ja, da har jeg vel ganger med 100 i mitt hode og sa at ja, det tilsvarer 3,1%, ja, da forstår jeg. Eller da har jeg et forhold til det. Og er 3% det mye eller lite i dagens rentemarked? Er det noe som anels? Det er bra det. Ok. Så liksom,
alt oppgis i rente da, 1% mener jeg, som regel. Og hvis du har lyst til å være kjempehypp og så her, skal jeg til å si så det lov å oppgi det på den måten der. Men hvis de skal sammenligne med noe som vi har et forhold til, så vil jeg oppgi det sånn. Men det ikke feil altså, begge rett. G. Hva slags type ligninger 21 og 24? Da må vi ha arket foran oss igjen. Og da det bare å bla. 21 og 24, hva det? Jo, det det her. LM-kurva. Og det det her. IS-kurva. Og hva slags type ligning dette? Ja. Linjære førstegradsligninger. Bra. Begge to har rett. Det linjære. Da må vi skrive skikkelig her da. Linjære ligninger, det vil si første grads ligning. Det var en enkel oppgave, ferdig. Den var grei. Ok, FGH. I vedlegg A finner du to verditabeller og et koordinatsystem. Fyll inn verditabellen og plott 21 og 24 i disse koordinatsystemene. Oi, da går vi på den siden der, vedlegg A. Her har vi vedlegg A, og der har vi verditabellen. Og da har jeg lyst til at vi skal ta opp kalkisen alle sammen og regne frem til her, for dette er det vi faktisk må gjøre, og en oppgave her er litt arbeid bak. Så starter vi med den øverste. Når r er 0, hva er da lille r når store r er 0? Så hvis vi bare skriver opp den første da, A, B, C, D, E, F, G, H, r og lille r av r, 0, 500, hva det andre var, 1000 var det? Når store r er 0, hva er da lille r? En halv, ja. Stemmer, 0,5. Og legg merke til en ting. Her var jeg veldig eksplisitt og sier at jeg kunne bare skrive lille r er lik, sånn som jeg har gjort her. Lille r er lik, det er greit nok. Det er ok. Men for å være eksplisitt på at hva er den uavhengige variabelen til den første gradsligningen her? Hva er det som er på x-aksen, skal jeg si? Hva er det som er uavhengig variabelen i denne ligningen? Stor r, ja. Og for å være skikkelig tydelig, så kunne jeg skrevet r av store r sånn. Og det er det jeg har gjort her da, for å understreke at variabelen, når jeg skal plotte dette her, så hva skal stå på den horisontale aksen da? Når jeg skal plotte lille r som funksjon av store r, du skal plotte en etterpå. Hva skal stå på horisontal aksen? Stor eller liten? Stor, ja. Bra. Og her må jeg selvfølgelig funksjonsverdien. Ok, så da blir det her 0,5. Og så 500 da. Da må vi bruke kalkis, og det her må alle sammen gjøre, for det er god trening. Da går vi inn på kalkisen. Så var det her, hva det var, 500. Hva får dere? Oi, sånn. Får dere det tallet der? Bra. 0,1875. Og 1000 da? Kan vi sette inn det? Nå kan det være sånn at hvis dere er smart nå, så har dere det her inne i kalkisten, og så går dere bare med pila opp og redigerer i stedet for 500, så skriver dere 1000. Slipper dere å skrive inn hele greia på nytt igjen. Vet dere hvordan dere gjør det? Dere bare bruker opp igjen sammenligninger som dere plotter inn i stedet for 500, og så går dere med pila inn med markøren, og der det står 500 før, bare bytter dere med 1000, og så enter.
Skal vi se, skal jeg gjøre det samme da? For jeg bruker opp igjen samme ligninger, ser dere. Jeg skriver ikke opp igjen på nytt, jeg bare visker ut 500, og skriver 1000, og enter. Og da får jeg det der. Stemmer det? Bra. Minus 0,125. Greit. Da har jeg gjort den første tabellen, og så tar jeg neste, gjør tilsvarende der. Men nå skal jeg ikke plotte den der riktig igjen da. La oss se litt på det. Før dere i hele tatt gjør noe som helst, kan dere si noe fornuftig om denne ligningen der, før vi plotter den? Si noe fornuftig om denne. Nei, det er ikke selvfølgelig. Det er noe annet. Det er andre grads ligning. Den går nedover, ja. Hvorfor går den nedover? Fordi at det er minus foran her, ja. Det er det ene. Og hvor vil denne skjære y-aksen? På 0,5, ja. Og den karen der da, hva kan du si om den? Den går oppover, ja. Så den ene går nedover, og den andre går oppover. Laserstråler. Må de skjære hverandre en eller annen gang da? Ja. Det er et kryssningspunkt. Og det kryssningspunktet, hva betyr det økonomisk? Det betyr at landet er i økonomisk likevekt. Så da fyller vi ut den der, og så tegner vi grafen, og da får vi noe sånt. Se her, ja. De skjærer hverandre. I det punktet her. Og der skjærer de hverandre, og det ser vi jo på figuren, er 750. Så etter at vi har plottet figuren, så ser vi at dette var jammen med rett. Så etter hvert som vi gjør flere oppgaver, så på en måte verifiserer vi og sjekker at de foregående oppgaven faktisk var rett. Hurra, der har vi faktisk funnet likevekta. Så når rentene er like, for IS-kurva og LM-kurva, når de skjærer hverandre, da er det akkurat økonomisk likevekt, og det betyr at R-en, altså bruttonasjonalprodukt for det landet, er 750 milliarder dollar, eller hva vi snakker om. 750. Med andre ord, det vi må kunne er å plotte lineære ligninger. Og så lenge vi har to lineære grafer, så vil de alltid skjære hverandre, bortsett fra tilfellet når hva for noe? Når de er parallell. For hvis de er parallell, de kan jo være opp nøye begge to, men hvis de er samme stigningstall, for de her vil aldri skjære hverandre hvis de er parallell, eller sånn, eller flatt, eller rett opp og ned. Bra, da er den oppgaven gjort. Neste. I. Ja, hva slags verdi av inntekten skjærer grafen over andre i forrige oppgave? Den var enkel den. Stemmer den grafiske? Ja, den har vi egentlig allerede svart på. Dette var billig oppgave. Skjæring. R er like 750. Det er bare stirre metoden. Ingen regning, bare å skrive ned. Dette er en A-besvarelse på denne oppgaven. Denne oppgaven var billig. Denne var enkel. For her, vi bare ser det av grafen at dette er 750. Stemmer den grafiske med den algebraiske? Stemmer den der med den? For her var det vi regnet ut da, i forrige time. Ja, stemmer. Ja, algebra stemmer med grafisk løsning. Ferdig. Full pott, 100% riktig. Litt forenklet sagt. Det er to måter å løse en ligning på. Enten, hva er de to ligningene? To måtene, veldig generelt sagt.
to måter å løse en ligning på. To sånne prinsippmetoder. Algebraisk og grafika. Hva betyr algebraisk løsning? Hva du sa? Ikke nødvendigvis faktorisere, men hva betyr algebraisk løsning? At du regnet det frem til, ja. Finne på regning, og det gjorde vi her, selv om vi viska det ut nå, da, og gjorde det i forrige time. Så var det det vi gjorde, vi fant det ved regning. Mens i den oppgaven her, nei, ikke den. I oppgaven her så fant vi det bare ved grafisk, altså ved plotting. Og da var bare stirremetoden å se på grafen og ferdig. Så det den ene metoden, og her var ved regning. Ved regning. Men det kan hende, som du sier, at vi bruker faktorisering for å regne ut ting. Det kan godt hende. Men det var på jakt etter her, at dette ved regning. Så her det ikke regning, her det bare grafisk, og bare se på figuren. Og klart det må stemme, det må jo i samme svar. To forskjellige metoder å gjøre ting på, riktig nok, men det må jo i samme svar. Siste oppgave. Investeringsnivået i 1 er lik 468 når bruttonasjonalproduktet 1200 og lille r er lik 4%. Når r økes til 1500, så øker i til 543. Hva er den prosentvise endringen? Og så en ting. Se tallet her. Hva som står der? Det fotnote, da står det. I formelsamlingen finnes det en formel for prosentvis endring. Så den formelsamlingen har vi ikke fått enda. Men når dere sitter på eksamen, så har dere egentlig hele kompendiet, minus alle eksempel, alt som står med rød boks rundt. Alle ringningene er rødt. Den får dere med dere på eksamen. Og i held på å lage den nå. Dere kan se på fjorårets formelsamling hvis dere vil. 2013 formelsamlingen, fordi at årets blir ganske lik. Da får dere en feeling med hvordan det er. Så dere trenger ikke huske på noe. Trenger ikke huske kvadratsetningene en gang. Selv om vi har lyst til at dere skal gjøre det, så trenger dere det ikke, for det står i formelsamlingen. Men da må dere bruke 10 centimeters regelen, altså. Ok, og da skal vi se på en oppgave der. Vi tar pause, og den siste timen etterpå så holder vi på i cirka et kvart eller 20 minutter, og så tar vi helg. Først et friminutt, og så holder vi på en liten stund til etterpå, og så gir vi oss.